President, for å følge opp den situasjonen som nettopp er skissert, nemlig at det er urolig tider for fiskeria, det er store problemer knyttet til drivstoff, men det er også andre utfordringer som fiskeria har. Og det er viktig å følge opp de tingene som man kan gjøre nå, framfor å vente på en større gjennomgang av de ulike sakene. Fiskeriminister mottok nettopp en rapport med navn Grønn verdiskapning og økt bearbeiding i sjømatindustrien for det såkalte Tveiterås-utvalget. Der blir det fremmet flere forslag, konkrete forslag, en del av det nesten formet som hasteforslag, blant annet 6 eller 7 ulike forslag knyttet til kvotemeldinger og kvotesystemet vårt. Spørsmål til statsråden. Vil statsråden gripe fatt i dette nå, eller vil han vente til regjeringen legger frem den varslet kvotemeldingen? Gjør han det siste, så er jeg redd for en taper tid, unødvendig tid, som en altså kunne hjelpt fiskeria og fiskeindustrien på en god måte. Takk. Statsråd Kjæran. President, rapporten fra bearbeidingsutvalget utgjør et nytt oppdatert kunnskapsgrunnlag, og jeg har merket meg de ordene som var sagt fra flere når jeg mottok rapporten. De ba innstendig om at ikke vi behandlet den på samme måte som tidligere regjeringen gjort med tilsvarende rapporter, at denne rapporten måtte ikke havne i en skuff. Det er et budskap som jeg har tatt imot og møtt offensivt, og jeg bestemte meg umiddelbart for at denne rapporten skulle ikke ligge i noen skuff. Den skal behandles så raskt som mulig, og jeg sendte den umiddelbart ut på en høring, slik at alle organisasjonene, alle stakeholderne i næringen kan få bidra med sine innspill til vi skal ta tak i den. For å øke bearbeiding av sjømat i Norge er et viktig mål for regjeringen, og det er tydelig forankret i Hurdalsplattformen. Og tiden er moden for å fylle fiskeripolitikken med et industrielt innhold, og jeg vil komme tilbake til hvordan jeg som fiskeri- og havminister vil lever på det. Så er det sånn, ja, rapporten og de innspillene vi får på høringen vil være med å danne det kunnskapsgrunnlaget vi trenger for å håndtere det videre. Takk.